Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Nå er det barnasvang, barnasvang, barnas, barnasvang. Ja, det er barnasvang, barnasvang, barnas. Kjære alle sammen, velkommen til Barnas valgshow, sted der du kan bli kjent med 9 norske partier og saker de kjemper for, sånn at du kan finne det partiet som passer best for deg. Ja, uansett om du er rød, blå, gul eller grønn, politisk. Eller om du er rød, grønn eller mørkeblå. I dag er det uansett ingen tvil om hvilken farge det dreier seg om. Det er sant, for i dag skal vi bli bedre kjent med det partiet som faktisk har en farge med i navnet sitt. Altså Miljøpartiet De Grønne. Og deres leder, Une Aina Bastholm, er straks på vei inn i studio. Og så har vi en liten musikalsk overraskelse nå på slutten. Ja, det er sant. Det gleder jeg meg til. Jeg òg. Hjertelig velkommen til Barnas valgshow! Før Une tar plass i sofaen, skal vi som vanlig bli bedre kjent med partiet hun leder. Og programmet til MDG, det ser sånn ut. Det er kanskje ikke så veldig overraskende, men det er klima og miljø MDG ifølge programmet bryr seg mest om. MDG vil nemlig at staten skal samle inn avgift for forurenserne. Pengene betales tilbake som en klimabelønning til alle. Det betyr at du taper penger på å forurense, mens de som forurenser lite, de får mer. De som bor langt unna kollektivtransport, de skal få ekstra belønning. Så skriver de videre. Biler gir luftforurensning og skummel skolevei. Sykkelveier må bygges, og bilene må kjøre mye saktere forbi skolene. Men vi er også opptatt av andre ting, som for eksempel dyrevelferd. MDG vil også at alle skal ha tid til andre ting enn jobb. Foreldre med barn under 12 skal få en ekstra ferieuke. Mer ferie, det er sikkert mange som vil ha. Nå får dere MDG på under 1 minutt. Hei, jeg er Kristoffer Robin. Jeg er fra MDG. Og vi er det partiet som vil ta vare på fremtiden. Det er din fremtid. Det er den fremtiden hvor du skal være voksen. Den fremtiden hvor du skal ha det bra. Vi syns det er urettferdig at de som er barn i dag, skal måtte rydde opp etter de voksne politikerne som forsøpler havene med plast, som pumper opp olje, og som bygger nye store motorveier istedenfor å bygge miljøvennlige tog og sykkelveier som vi alle sammen kan nyte godt av. Det er mange som snakker om at vi skal ta vare på naturen og klimaet, men vi i MDG, vi vil faktisk gjøre noe med saken. Vi lytter når Greta Thunberg sier at vi må gjøre noe nå. Vi ønsker derfor å skape en fremtid hvor du kan ha en jobb å gå til, hvor du tjener penger på å gjøre planeten til et bedre sted for oss og de andre dyra, istedenfor å ødelegge den. Så hvis du vil skape en bedre fremtid for mennesker og miljø, så stem på MDG. Partiet har kun sittet på Stortinget i 2 perioder, men ved forrige barnas valg var de faktisk det nest største partiet av dem alle. Ta hjertelig imot MDGs leder Une Aina Bastholm! Velkommen til oss, Une. Hvordan går det? Takk for det. Veldig bra. Har det godt. Dere er vant til å bli kalt et småparti, men i barnas valg er dere normalt et av de største partiene. Hva tenker du om det? Det gjør at jeg blir veldig sånn håpefull. Jeg tenker at når alle de barna blir eldre, og når de får stemme, blir 18 år, så tror jeg man kommer til å se at andre partier som er store, f.eks. Miljøpartiet De Grønne, kommer til å gjøre det mye bedre. Og jeg tror veldig mange unge har tatt mye mer innover seg klimakrisa da, og de naturødeleggelsene vi gjør, mer enn voksne. Du ble mamma for ikke så veldig lenge siden. Forresten, gratulerer med det. Ja, takk. Egentlig skulle jeg da spurt om et bilde av barnet ditt, men vi skal i stedet se et bilde av deg da du var ung. Sjekk her. Oi! Hva ser vi her? Det er meg sammen med hesten, ene hesten til søstera mi. Søstera mi har hatt mye hester. Har fortsatt mange hester. Og hunden vår. Var du politisk aktiv på den tiden? Ja, her hadde jeg nok begynt å bli politisk aktiv. Så da jeg var 14, faktisk, så meldte jeg meg inn i et politisk parti. Ikke Miljøpartiet De Grønne, men et annet ungdomsparti. Og da var jeg veldig opptatt av internasjonal politikk og rettferdighet da, mellom land, liksom, særlig. Altså, det er jo veldig mange land som er mye fattigere enn Norge, og det har alltid engasjert meg mye. Og så var jeg også aktiv en stund i Redd Barna sin ungdomsorganisasjon, Press Redd Barn og Ungdom. Det er veldig kult å vite. Ja.
Det er flere partier som er opptatt av dyrevelferd. Men dere nevner det spesifikt i barnepartiprogrammet deres. Hvorfor er dette så viktig for MDG? Ja, fordi dyrene sin velferd er ofte sånn som på en måte, politikere ikke løfter opp så mye. Men der tenker jeg det er ganske mye som må gjøres. Så de fleste kjæledyr har jo, på en måte, har jo mennesker som passer på dem, som er opptatt av at de skal ha det bra. Men en del folk mangler kunnskap, rett og slett. For eksempel om hva en hund eller katt egentlig trenger. Jeg tenker sånn, katter i væske, det er faktisk ikke, eller hund i væske er egentlig ikke greit, ikke sant? For hund, det er ikke sånn, eller at vi avler fram hunder som har vanskelig for å puste. Altså sånn, noen sånne, vi må liksom ha noen regler som gjør det bedre, og særlig for oss og dyrene som mange spiser, da. Jeg spiser ikke dyr, eller jeg er vegetarianer, men dyr i landbruk, der er det jo veldig stor variasjon i hvor godt dyrene har det. Så der er politikerne en viktig jobb. Alt handler ikke om politikk, men politikk handler om alt. Er det noe som heter? Dere har derimot fokusert mesteparten av politikken deres om ett tema, altså klima og miljø. Hvorfor det egentlig? Jeg tenker at klima og miljø og natur, det er egentlig, for meg så er ikke det én sak, det er masse saker, ikke sant? Det handler om hvor bygger vi veier, ikke sant? Skal vi bygge dem tvers gjennom veldig verdifull sjelden natur eller ikke, eller kanskje vi ikke skal bygge den veien, mener vi, fordi vi har egentlig nok veier i Norge, så vi må bare passe på at de er trygge nok, ikke sant? At vi fortsetter å ha trygge veier, og heller satse mer på for eksempel tog og kollektiv, da. Men det handler jo at det går liksom inn i mange forskjellige typer politikkområder. Men grunnen til at vi har valgt det aller først, er jo fordi vi mener det der andre partier har gjort for lite alt for lenge. Og det gjør jo at vi har en klimakrise nå. Det er jo ikke bare Norges skyld, men Norge har ganske stort ansvar fordi vi har en stor oljeindustri. Og olje er jo fossilt, så det skaper mye utslipp både i Norge og i utlandet etter vi har solgt olje nå. Hva med for eksempel forsvar, finans, bistand, arbeid og skolepolitikk, er de like viktige for dere? Det er nok litt avhengig av hvem du snakker med i Miljøpartiet De Grønne, så vil noen si at ja, det er utrolig viktig for meg. Så vi har masse folk som er veldig opptatt av skole, mange som er veldig opptatt av forsvar også. Ja. Men det vi er liksom felles om er at akkurat i vår tid nå, og særlig det her tiåret, hvor Norge, når verden skal halvere klimagassutslippene i løpet av noen få år, altså fram til 2030 da, så er det utrolig viktig å ha et parti som oss, som setter klima aller først. Og det betyr jo ikke at det bare klimakutt Norge skal drive med i neste periode, men vi er flere partier som sammen skal bli enige om bra politikk for landet videre. Og da kommer vi til å passe på da, at klima og naturen aldri blir glemt. Fordi vi mener jo det er det aller viktigste for ungene sin fremtid, og for at vi alle kan fortsette å ha den velferden vi har i dag. Ja, så ok. For å være litt mer om hva dere mener om verdenspolitikk. Er dere for eller imot mer bistand? For. Og hvorfor? Nei, vi har jo både, vi styrker både den bistand som allerede er der, som Norge allerede har, og så mener vi at vi skal øke faktisk veldig mye, altså klimastreikerne i 2019. Det var kanskje noen av de som ser det her som var med på det. Det krevde jo blant annet mye mer bistand, altså nesten 2% av BNP-en til Norge i klimabistand. Og det er for å hjelpe andre land som har mindre penger til å kunne gjøre tiltak for både å kutte utslipp og beskytte seg mot klimaendringene. Og det er vi faktisk eneste partiet som har på en måte bare fulgt det kravet fullstendig og funnet penger i våres statsbudsjett, det statsbudsjettet vi ønsker oss, for å kunne sette så mye penger da, til klimabistand. Så det er jo rett og slett for at Norge er veldig rikt. Ja. Så vi har jo muligheten, ikke sant? Og vi har til og med kjent oss rik på å selge olje og gass, som er en av årsaken til klimakrisa. Så vi tenker at Norge har et stort ansvar i å dele den rikdommen med en verden hvor mange er mye mer fattig. Ja. Synes dere at Norge bør ha strengere eller mildere innvandringspolitikk? Vi vil ha en mildere og mer human innvandringspolitikk. Innvandring er jo en ting, og så er det jo veldig mange som kommer til Norge rett og slett for å søke asyl. Og det er veldig viktig for meg å si at alle dem har en helt individuell rett på å søke asyl. Sånn at ingen burde si at liksom, nei, vi skal ta imot mindre asylsøkere, for det skal egentlig ikke politikerne bestemme. Det er en menneskerettighet å søke asyl. Så hvis du føler at du er forfulgt, så skal du kunne banke på døra hos et annet land og si, kan dere gi meg beskyttelse? Og så skal vi selvfølgelig gjøre vurderinger om det er sant. Ja. Men alle har rett på å søke asyl, og det synes jeg er veldig opptatt av at verden og også Norge da, skal respektere menneskerettighetene. Ja. Og til slutt,
Er dere for eller imot for at Norge er medlem av NATO? Det er vi for, så vi er for at, ja. Okay. Vi ønsker oss et NATO som, som først og fremst en forsvarsallianse, og ikke starte kriget. Ja. Men så tilbake til deres kjernesak. Da dere kom inn på Stortinget, var dere et av få partier som løftet klima og miljø. Nå har alle de nye partiene på Stortinget egen klimapolitikk, ifølge barnepartiprogrammene. Hva er det med deres klimapolitikk som gjør at alle barn bør stemme på dere? Ja, altså det som skiller oss fra alle de andre partiene, og det tror jeg faktisk de andre partiene er enige i, er at vi sier veldig, veldig tydelig at hvis vi skal velge bare én sak som vi alltid setter over, så er det klima og naturen. Og klimakrisa og naturkrisa, det at vi fortsetter å ødelegge mye natur og tape arter over hele verden, det er litt for meg egentlig den samme krisa, fordi de påvirker hverandre veldig mye og forsterker hverandre. Så det er den aller viktigste saken for oss. Og så har jo vi, fordi vi er veldig opptatt av den saken, også mer politikk enn veldig mange av de andre. Flere løsninger, mer tiltak, og vi bruker mer penger i vårt forslag til statsbudsjettet til Norge på nettopp å stanse klimakrisa. Hvis man leser aviser og følger litt med på nyheter, så ser vi ekstremvær, flom, skred, skogbranner, smeltende is, et synkende naturmangfold og andre naturkatastrofer som veldig mange sier skyldes oss mennesker. Dette er jo helt deprimerende, men er det noe opp? Kan vi snu dette her, tror du? Ja, det er håp. Det tar tid å snu, men vi kan få den kurven, ikke sant, som akkurat nå er ganske skummel, den kan vi få til å flate seg ut. Og det betyr at det, forskerne er opptatt av at naturen har mange sånne terskler. Altså det er en del trappetrinn der. For på hvert trappetrinn så er det en del nye, for eksempel forsterket ekstremer da, på hvert av de trappetrinnene. Så vi kan på en måte ikke hindre klimaendringene som er i gang, men vi kan stoppe på et av de trappetrinnene. Og alt, hvert trappetrinn vi klarer å stanse på er bedre. Ikke sant? Enn å fortsette opp den trappa. Så det, jeg tenker at på den ene siden, krisa er i gang, det haster helt utrolig. Ja. Men det som gir meg håp er at vi kan gjøre noe med det. Så der det er politisk vilje, der er det også mulig. Og det sier faktisk forskerne også. Forskerne sa det faktisk veldig tydelig sist FN ga ut noen klimarapport, at det er mange klimaendringer som allerede er i gang, men det er også mange vi kan hindre. Ikke sant? Det er mye ekstremer som blir verre hvis vi ikke endrer politikken. Og det er derfor da, det er viktig å stemme Miljøpartiet De Grønne, ja, for å få gjort noe med politikken. Ja. Vi har med oss forresten Risten på Skype, som også vil stille deg noen spørsmål. Hei, Risten! Hallo. Hei! Hvordan går det? Det går bra. Hvordan går det med dere? Fint. Bra. Det går bra. Jeg føler jeg prater litt mer enn han. Men... Ja. Bare kjør på med spørsmålene dine til Une. Ja. Hvordan har dere tenkt til å ivareta tradisjonell samisk reindrift med tanke på andre næringer som vindkraftverk, vannkraftverk og gruvedrift? Ja, vi er jo veldig imot for eksempel den gruvedriften og også dumping av gruveavfall som nå skjer i Repparfjorden. Akkurat nå faktisk, sånn at nestlederen min har lenket seg fast sammen med aktivisterne for å hindre den gruvedumpingen. Så det er jo en start. Jeg er helt enig med deg i at samisk kultur og språk blir jo egentlig presset fra veldig mange forskjellige kanter. Vi ønsker sterke vern av samisk kultur og språk, og så har vi ganske mye bra tiltak eller forslag da, til å kunne styrke både liksom kunnskapen i Norge om samisk språk i programmet vårt. Mm. Ja, og det andre jeg tenkte å spørre er at jeg opplever at psykisk helsetjenestetilbudet er for lite tilrettelagt for barn og unge i grunnskolen. Ja. Og hvordan kan vi løse dette, eller hvordan har dere tenkt å løse dette? Ja, altså vi ønsker å styrke den psykiske helsetjenesten som er veldig nær, eller tilbudet da, som er veldig nært der barnet er, for eksempel, på skolene. Så vi er opptatt av særlig å, for eksempel, har man jo, de fleste skoler har jo tilgjengelig, i hvert fall noen dager, en det som heter helsesøster før, som nå egentlig heter helsesykepleier. Eller helsesista, kan vi bare kalle det egentlig. Og, det er et viktig tilbud, men jeg husker selv også når jeg gikk på barneskolen at det var ikke så tilgjengelig. Så det er veldig, veldig viktig at vi ønsker egentlig flere, mer type kompetanse på altså kunnskap. Flere folk som har kunnskap om helse inn i skolen. Og så handler det jo også til syvende og sist litt om penger. Hvor mye penger man ønsker å bruke på de tiltakene. Så vi
Nå i forbindelse med koronapandemien, for eksempel, så tok jeg veldig til orde for å rett og slett bruke mer penger på å sikre at kommunene har godt nok tilbud. Fordi veldig mange barn blir stående, og unge blir stående i kø lenge. Og det er jo, kan ikke vi voksne stå og se på, da, tenker jeg. Ja, men kunne dere tenkt å ansette psykolog i grunnskolen? Ja, det tenker jeg absolutt. Jeg tror ikke vi har noe sånn løfte om at det skal være en psykolog på en skole, for eksempel. Men det å styrke psykologtjenesten i skolen er en av de tingene som vi mener en god løsning, da. Altså, mange snakker om flere lærere i skolen. Vi har også noen meninger om det, men vi skiller oss litt ut altså, ved at vi ønsker mer type annen kunnskap inn i skolen. Altså, faktisk bruke penger på folk som er gode på andre ting enn bare det som skal læres bort, da. Fordi det å være på skolen, det er så mange barn som bruker så mye tid hver dag på skolen, at det er utrolig viktig at skolen er et godt sted å være. Og at også annen type hjelp man trenger, eller oppfølging, også kanskje på skolen. Ja. Det var det jeg ville spørre om. Ja. Tusen takk for noen fantastiske spørsmål, Risten. Veldig gode spørsmål. Riktig godt valg. Ja. Godt valg. Ha det. Vi skal stemme. Arbeiderpartiet har vunnet begge barnas valg så langt. Ja. Dere er de som har vært nærmest på å ta dem igjen. Hva gjør du hvis MDG vinner barnas valg 2021? Da tror jeg kommer til å danse. Det kommer til å skje uansett, om jeg lover det ikke, for det er sånn jeg feirer. Ja. Det hadde vært helt fantastisk. Mm. Da får vi se. Så gjør det. Stem Miljøpartiet De Grønne. Ja. Une, tusen takk for at du kom innom Barnas Valgshow. Une og Aina Bastholm, alle sammen! Iben, hvilken menneskerettighet tror du er min favoritt? Ytringsfriheten. Ja! Hvordan visste du det? Vel, jeg begynner jo å kjenne deg ganske godt etter hvert, og du er jo veldig glad i å snakke. Ja, det er sant. Men det er så viktig at vi bruker ytringsfriheten vår. Tenk på alle disse mennesker som ikke har den samme friheten. Det er helt sjukt. I know. Og ytringsfrihet handler jo om så mye mer enn å bare snakke. Det er friheten til å mene og uttrykke seg. Friheten til å danse, synge, spille teater og tegne, for eksempel. Det er jo ting vi nesten tar som en selvfølge her i Norge. Men det er fortsatt en del som ikke er lov. Ja, nei, jeg synes Guri Melby sa det veldig fint når hun var innom her. Min frihet slutter der din frihet starter. Det er for eksempel ikke lov å uttrykke seg på en måte som bevisst skader andre. Ja, som mobbing, rasisme og trakassering for eksempel. Nettopp. Hva er din favoritt ytringsmetode da? Jeg må jo si at det er musikk. Og jeg er faktisk enig. Fordi vi lager jo ny musikk hver gang det er barnas valg. Det gjør vi. Og denne gangen er det selveste Dina Ye, kjent fra MGP Junior, Idol og Melodi Grand Prix, som synger låten «En million regnbuer». Vi er ikke enige om alt. Det er ganske normalt å være helt forskjellige. Som kan gå galt. Livet er ganske brutalt. Ikke vil jeg bli heldig igjen. For når vi har et mål, så går vi i takt. Om vi må være sterke, samles for makt. Vi er ikke enige om alt. Det er visst ganske normalt. Men la det være sant. Vi er en million regnbuer som lover å bli bra. Lover å bli bra. Vi å være barn og unge. Hva er din viktigste sak? Hvor må vi virkelig ta tak? Er noen tak alt for tunge? Vi er forskjellige, men alltid
mener du sier. Du har din frihet, landet er fritt. Velg hva du vil, for valget er ditt. Nå er det barnas valg, barnas valg, barnas, barnas valg. Nå er det barnas valg, barnas valg, barnas, barnas valg. Nå er det barnas valg, barnas valg, barnas, barnas valg. Ja, det er barnas valg, barnas valg, barnas. Vi er en million. Litt stolt av den låta, eller? Ja, så klart. Det er jo barnas valglåten. Så sant. Og hvis dere likte låta, så kan dere sjekke ut på Spotify, og ikke nok med det. Nei, for i fredag 10. september skal vi ha en direkte sending midt i skoletiden, hvor vi presenterer resultatet av barnas valg 2021. Ja, og da skal vi se hvem som har fått flest stemmer, og hvordan Stortinget ville sett ut om barn fikk bestemme. Vi deler ut trofé til partiet som vant. Og så kommer Dina og jeg og fremfører låta vår. Her, live i studio. Så bruk ytringsfriheten din til å fortelle læreren din at dette må dere få med dere. Live, fredag 10. september. Det var det vi hadde for i dag. I neste episode så kommer FRP med Sylvi Listhaug her på besøk i Barnas Valgshow. Ha det!